måtte bare på do, ja. Har du vært på en av de dumme talentkonkurransene igjen nå? Klara, se meg i øya. Ja! Men kjære Klara, hvor mange ganger skal jeg si det? Vi kan ikke bli stjerner. Vi er kyr, vi. Og kyr hører ikke hjemme det på en scene eller rød løper. Vi må ha en ordentlig jobb. Nei, en eller annen stjerne kan jeg vel bli. Jeg må bare finne talentet mitt, ikke sant? Og når jeg gjør det, da blir jeg berømt. Nei, Klara. Ingen flere talentkonkurranser på deg. Hva? Du skal jo jobbe her, i Shake Barn. Jeg kan jo finne... Hæ? Vet du hva? Dette til ditt eget beste, Klara. Hva synes du om denne shaken, da? Den skal visst smake bringebær. Den er kanskje litt tørr. Ah, når skal du skjønne at jeg ikke er som deg? At jeg ikke gidder å jobbe i denne teite Shake Barn resten av livet? Klara? Ah! Hæ? Brev til meg? Nei. Få dem. Kjære Klara, vil du besøke meg på Q-toppen i sommer? Hilsen pappa Mosk. Nei, Klara. Hei, Klara. Kommer du? Vær så snill. Kom igjen, Klara. Gi det til meg. Klara, du må komme. Mamma, hvorfor har du ikke sagt at jeg har fått brev fra pappa? Klara, vi har ikke hørt fra faren din siden du var liten og han stakk fra byen. Dro på verdensturné, mener du? Jeg må besøke ham, mamma. Pappa kan lære meg hvordan jeg kan bli stjerne. Han vet jo alt om det der, han som er en stor, stor rockestjerne. Klara, du kjenner jo ikke faren din. Men nå skal vi bli kjent. Endelig. Du kan vel ikke nekte meg det? Du hører hjemme her, Klara. Nei, jeg hører hjemme hos pappa. For han vet at kyr også kan bli stjerner.